Ja, nei, man kan alltid stige på den enden. Kan jeg si hei? Ja. Hei, vloggen! Er det bra? God morgen! Nå er det morgen, og morgen er veldig bra, fordi da er det lenge til du skal sove. Og sove er kjedelig. Så derfor er jeg aldri morgengretten. Du sover jo alltid midt på dagen. Nei, det er noe innimellom. Det er... Og det er fordi jeg sover mindre om natten, fordi det er så kjedelig. Waste of time. Mm-hmm. Det er litt som jeg tenker om. Sier hun som alltid sovner først. Ja. Men det er kjedelig, det er ikke noe som, det finnes jo ikke noe kjedeligere enn å sove. Skal vi prøve å kjøre i ketchupen da? Skal vi det? Akkurat ikke. Så blir det da som pakker seg inn, og da må det bli vondt. Så må jeg vise frem brødet ditt da. Ja, men det er jo selvfølgelig denne veien. Men jeg har lært at hvis man skal kjøle ned et brød, så må det stå på hodet. Okay. Det har Grim sagt. Ja. Mm-hmm. Da har jeg lært henne 90 dager, nå har ikke jeg bakt så veldig mye brød. Dette er det andre brødet jeg har bakt i mitt liv. Ja, men jeg har lyst til, for det var det her, nå skal jeg filme den, sånn at jeg husker den, for det var utrolig godt. Så når vi får stek om, så skal vi kjøpe inn og lage noe sånt til jo. Ja, det er to brød i en pakke. Ja, men det var veldig lurt å lage rundstykker av det da, fordi at Guro som ikke spiser så mye brød, så blir det jo litt rart. Du må lage med litt størrelse hvis du lager de så små og steker litt lenge. Så blir det våpen i den. Hvis noen bryter seg, så bare øy! Den får bare kastes. Smil opp! Gleder vi oss til sjøløveshowet? Ja. Ja? Det blir moro det. Please place the strollers on the sides of the pool and remain on the tribune during the show. We're still up close. Woo! Hei hei alle sammen, og velkommen opp her til Sjøløvedammen. Mitt navn er Jannike, og med meg her så har jeg fantastiske Kim. So hello everybody, welcome to the Sea Lion Farm. My name is Jannike, and with me here, I have beautiful Kim. Tenk til ute på steinene der sammen med Marielle, så kan dere se Laura. Laura, hun er den eldste sjøløven vår på 23 år, og hun er da mammaen til den siste sjøløven, som er Amy, så dere kan se borte med Aina. Kanskje Amy tar og vinker litt hallo til dere der borte fra karanteneområdet. Og Kalifornia-sjøløver, de er faktisk de raskeste av alle sel- og sjøløvearter. The California Sea Lions, they are the fastest of all pinnipeds. And a way for them to get away from predators out in the nature is that they might jump. Denne hoppeadferden som dere ser her, det er naturlig adferd for sjøløvene. Det er en måte de tar å komme seg vekk fra rovdyr ute i naturen. Og hvis dere ser noe dere liker her inne, så er det bare å gi Kim en stor applaus. Det liker hun, og skjønner hun at hun har gjort noe bra. But the sea lions here at the aquarium, they are not regular sea lions. They really love to dance. Ja, sjøløvene våre her på akvariet. Vi er ikke helt vanlige sjøløver. De er noen skikkelige danseløver. Bra, Kim! Og nå, akkurat nå faktisk, så er det ikke så gale vær her i Bergen. Vanligvis så regner det mye mer enn akkurat det de gjør nå. Så sjøløvene våre, de har lært seg å lage Bergens vær. The California Sea Lions here at the aquarium, they love the Bergen weather. Therefore, they can make the Bergen weather. Make it rain!
give it up for Kim here. Give it up for beautiful Kim. Den ene som har så masse fjær, men har begynt å miste fjær. Nå må du ro ned. Du kommer til å skrive vann mot det. Han har sikkert gått der før, Gro. Han går sånn som jeg går når jeg går i skaven når det er litt vått. Sånn her, kan jeg gå her da? Sånn da. Kan vi nappe opp i vann? Altså, ikke akkurat der, kanskje det er litt grunt. Men bit som app. Er det keiserpingvin? Stopp! Jeg var her med Dan. Ok! Noen stjelte pingvinene en gang her. Ja? Selvfølgelig når jeg skal filme, så skal du komme forbi. Der! Hallo! Oi, nå skal du bilde av meg. Så skal du komme forbi. Hallo! Nå er vi på akvarium i Bergen. Vi tre har aldri vært her før. Og derfor så Grim har vært her før. Så vi må ja, hva som skjer? Jeg Det er hodet, ja. Er det halen? Det tror jeg er halen, for den var ganske tynt, så hodet ligger liksom innekant. Der. Jeg skjønner ikke hvorfor han... Vent til. Åh, Trives du, Fia? Nei! Den var kjempefin! Oi! Den glitter da! Jeg skal ha det på record at dere gikk inn her. Det gjorde ikke Grim. Vi har sett på den. Kjempefin! Fy faen, den var svære, altså! Den var jo søt da! Ser ut som en Pokémon. Nei, jeg vet ikke jeg! Vi skal gå ut og hente Grim, og det er Pokémon her nå! Så de er virkelig gode! Vi inviterer! Ja, han så ganske lat ut, egentlig. Yeah.
helt sånn da, siden noen går inn i munnen også, eller? Ja. Jeg synes det kjempespennende. Den apen var kjempesøt, da. Hva er det sånne pipper? Remis Pupperi. Kan det vært et sånt firma? Oi, skinn på din. Den som ligger borte der, den så litt sånn slentist ut. Ja, bare sånn. Var det noe behagelig, da? Åh. Vi kan jo være litt sånn overalt. Mm. Åh, det var varmt nok her. Ja, det var... Oi! Oi. Så kult. Tror du det er lov å åpne? Jeg vet ikke. Den var litt mer sånn bevegelig. Det er jo litt gøyere. Ja. Det ser ut som du kan stå på glasset på andre siden der og se. Holy crap! I dagens vlog så tror jeg vi må ha sånn annen varsel. Tenker du ikke slag av det mest større også? Og tenk å få det av mot seg. Det er sånn, nei. Det er jo veldig største bjørn. Ja. Du kan bli 600 kilo, faktisk. 600 kilo. Det er så sykt du er. Jeg var på Svalbard for noen år siden. Sykt du er. Jeg var på Svalbard for noen år siden. Ja. Det var det 2 år siden sist angrep. Ah. Det var 2 damer som hadde blitt drept av isbjørn, og det skjer. Det er daglig på Svalbard. Ja. Det er en grunn til at vi ikke bor der, Sine. Ja. Du har ikke sjans. Nei. Du har ikke sjans. Du har jo ikke sjans til å løpe, du har ikke sjans til å gjemme deg. Du er litt sveitig. Faktisk, hvorfor sjekker du det? Det var mye andre fisk i Dory. Ja. Det ser jo så teit ut som Aina Lisa, men for eksempel ja. Altså, de ser jo ikke så store ut. Jeg antar jo at de er større enn det som de ser ut. De står veldig i ro. Ja, kaster du opp i en kotelett, så... Ja da. Hva er det? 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 Hva er det?
Hva synes du om det hittil? Veldig, veldig bra. Moro. Ok. Å, herregud. Men er ikke den litt svær? Store trær, gamle trær. Flotte trær. Og så kommer vi til byporten, som nå har blitt et busstopp, som heter Statsporten. Og det er veldig misnøyre med. Statsporten, det heter jo byporten. Ja. Så hva er meningen med det? Her. Oi, nå glemte jeg å kjøre når det var... Ja. Så det er også cirka sånn 400 år gammelt bygg. Ja. Så bygger de en vei på hver side, i stedet for å kjøre gjennom. Ja. Det var der trollerne sto i gamle dager og måtte betale skatt. Noe i den duren der. Ja. Ja. Så dette er et lite sykehus. Ja, det var et lite sykehus. Ja, jeg vet ikke hvorfor det er ikke nedlagt, men det ligger der fremdeles. Nå kommer vi opp på Karlsfarøy, som er et av de fineste strøkene i byen. Jeg er bare veldig glad for at du kjører i dag, og at jeg slipper. Ja. Også at vi har sånn egen turguide som kan guide oss gjennom Bergen. Jeg vet alt om Bergen. Ja. Det som er å vite om Bergen, det vet jeg. Ja. Når dere og det kommer til... jeg ikke vet, det dikter jeg opp. Ok. For hvis det noen gang kommer til Moss, så kan ikke jeg alt om Moss. Så da må jeg gjøre mye av det du gjør. Ja, da må jeg dikte opp mye, men det går greit. Jeg kan gjøre det. Det er bare å google. Ja. Man glemmer jo litt etter hvert. Ja, det er gamle terrasseboliger. De bygde på tidlig 80-tallet de derfra. Neida, fortauet det var for lite for deg, hæ? Ja, sykkelisten, altså. Jeg kjørte på Stord en gang. Hæ? Som var en sykkelist. Og der har de bygd en sånn her sykkelsti til 16 millioner kroner. Åja, og så bruker du den ikke? Ja, i en 80-zone. Ja. Åh, vet du, jeg blir så forbannet av en sykkelist som kom sykkelen her, så... Sånn. Ja, du likte jo hvertfall. Jeg likte det selv, ja. Man lagde en egen sang. Ja, Lilja. Den er verdens beste Lilja. Jo, det er jo meg. Vi tuller og tuller. Du lander ned. Det var ikke to hus. Nei, det der var jo den. Jeg sang feil. Ja, ja. Ja, ja. Og så er det et vers med hvem er verdens beste mamma, hvem er verdens beste pappa. Ja. Så den sangen liker du. Det ble alltid rolig. Ja, for du så jo, det var jo liksom... Litt cranky, så er det jo kult igjen. Sant det? Ja. Du, skal jeg sette dere av? Hennes karakter har vokst i denne filmen, altså. Til sentrum, så jeg kan spise taco med Scampi en gang til. Det er helt sikkert. Jeg høres tragisk ut når jeg sier det, men det var det beste måltidet jeg noen gang sist. Jeg vet, forklarer du da? Det er det. Og for de som var der skjønner noe hvor stort det var, for dere andre ble det noe gøy. Vi gjør det veldig bra. De spiste alltid jawbreakers. Aha!
Mye fint lys, Pia. Ja. Ja, får du litt med effekt av 60-bilder her. Ja. Du ser det ganske smooth bilde. Mm. Nei, men legg over det som er fra i dag, da. Ja. Sånn. Anstrengende smil. Jeg er ikke vant til å være på kamera. Du er vant til å smile, du, tenker jeg. Se den lille. Se kamera. Smil. Smil til kamera. Det er litt så creepy, for dere har begge to sånne der demonøyne. Spiritus. Lyset, men... Dominus. Skal du... Peace out. Oh, nei, nå er jeg sånn. Ja. Natta. Snig, natta. Hink, no. Ja.